tusenvis av mennesker på jobb der ute som har rett til å vite hva som skjer. Du nødt til å si noe. Herregud. Spol tilbake. Hvor stort ras snakker vi om? Større enn noe annet som registrert i moderne tid. I et område fullt av plattformer? Og folk, ja. Hvor lang tid har vi på oss? Vi flytter inn til meg og Odin. Er det sant? Ja. Ny start? Ja, faen, det ny start. Hva worst case scenario her? Hele Norges kystlinje vil bli enormt hardt rammet. Alt av dyreliv, natur, titalls år å gjenopprette Skanekars. 100. Det sitter en liten gutt der ute som kommer til å miste faren sin. Har du skjedd noe med pappa? Pass på Odin. Og Sofia drar ut hit. Kom igjen! Vi står overfor en enorm oppgave. Ingen av oss har opplevd noe lignende før. Ingen av oss har øvd på dette.